Yes. Siste gang på mandag så hadde vi litt vi tok det siste av det vi så på i forbindelse med forventa nytteteori. Vi brukte mesteparten av tida til å se på beslutningstrær og hvordan vi skal både sette opp dem og hvordan vi skulle gjøre analyser på dem. Vi kan Litt dumt at vi har det rommet her. Det er slita tavle når man bruker der, men det får vi bare ta. Vi husker fra sist gang vi hadde tre typer noder i de her beslutningstrærne. Det var noen som husker hva en firkantnode var for noe. Det er valg, eller ja, eller alternativ. Og her hadde vi de mulige utfallene, eller tilfeldighet. Og så hadde vi ja, eller utfall blir jo det der, da, men de mulige tilstandene som vi kunne oppleve i det her beslutningsproblemet. Og så så vi også litt til slutt på den her verdien av informasjon, sånn helt kjapt. I dag skal vi fortsette litt med beslutningstrær. Ikke skal se litt på det fra et annet. Vi skal se litt på det i forhold til sensitivitetsanalyse. Og gjøre sensitivitetsanalyse på de her beslutningstrærne. Og så skal vi til slutt, dersom det blir tid, det tror jeg det blir, så skal vi se litt på videre på den her verdien av informasjonen, bare sånn kjapt, så at alt blir helt klart i forbindelse med det. Så da tror jeg vi bare hopper i det. Det vi skal bruke størstedelen av timene på i dag, det er da sensitivitetsanalyse. Og gjennomføre det, lære oss hva det er, hvordan vi bruker det når vi skal analysere beslutningsproblemer. Da blir det i forhold til de her beslutningstrærne vi så på i forrige uke. Så sensitivitetsanalyse, det er jo litt å analysere hvordan de forskjellige parametrene har utfall på et beslutningsproblem. Hvordan et parameter kan påvirke den optimale beslutningen. Vi skal se litt en del eksempler på hvordan vi gjennomfører en sånn analyse. Så som sagt, hvordan påvirker forskjellige elementer, altså tilfeldighet i dem, da. Utfallet av et sånt her beslutningsproblem i forhold til den optimale beslutningen. Vi har jo sett litt på forskjellige typer optimale beslutninger. Vi så litt på nytteteori. Skal ikke ta med det noe mye videre. Vi har hovedsakelig basert det vi kaller for optimal beslutning når vi ser på sånne trær, i forhold til forventningsverdi da, og forventa ja, verdi eller inntjening, eller hva man enn vil kalle det. Så hvorfor gjennomfører vi sånne type sensitivitetsanalyser? En av hovedgrunnene til er jo bedre forstå dynamikken i de her beslutningsproblemene. For eksempel har det kanskje den det Du har en sannsynlighet for to forskjellige utfall. Du er helt usikker på det. Og du har et intervall da, som de her beslutningene eller de her sannsynlighetene kan være innafor. Hvordan vil det eventuelt påvirke de her beslutningene? Den usikkerheten, da. I usikkerheten, da, på en måte. Og også så hjelper det oss å identifisere det som faktisk er viktig, og det
det som faktisk bidrar til noe i forhold til den optimale løsningen når vi ser på sånne beslutningsproblem. Det kan hende at ett valg, uansett om hva slags sannsynlighet det er for et utfall der, så har ikke noe å si for den optimale beslutningen, og da kan man egentlig bare forkaste den delen og ikke se på denne noe mer. Mens i andre tilfeller så kan det jo ha stor innflytelse på hvilket valg du endelig tar, da, avhengig av hvordan de her parametrene er. Så det vi hovedsakelig skal se på er strukturell sensitivitetsanalyse. Det er da å se, det er jo det kvalitative aspektet ved det her, ved den her analysen, altså type det er usikkerhet i, som vi så på forrige gang, så var det et selskap som skulle ha produsert et eller annet. De hadde usikkerhet i etterspørselen på det her produktet. Det kunne være høy, lav eller middels. Men videre så kan det jo være usikkerhet i hva. Greit, du har tre forskjellige typer med etterspørsel, men hva er det? Hva er høy etterspørsel? Kanskje det er usikkerhet der igjen. Og videre så usikkerhet i sannsynlighetene. Og ja. Og selvfølgelig i utfallene også. Så som sant, vi kan ha usikkerhet i alle de her nodene, og med sensitivitetsanalyse så kan vi da vurdere hvordan det her påvirker våre beslutninger, eller den optimale beslutningen. Så vi skal bare ta vi skal se litt på, det er jo ikke direkte sensitivitetsanalyse, men det er viktig å forstå det her også. Vi har i hvert fall, vi har et scenario S i et beslutningstre, og vi har usikkerhet rundt utfallet X, altså vi har et eller annet beslutningstrær med et eller annet scenario ved et valg, og vi har et utfall som det er usikkerhet på. Så, altså det er den vi har usikkerhet på. Så, hvordan vi skal behandle det. Vi har satt opp et tre da, der vi har en base value, eller en forventningsverdi, kan man også kalle det, som er XS. Vi kan jo tegne opp da. Gitt at vi har en sånn her utfalls, eller en tilstandsnode, når vi har den er ikke så viktig. Det scenarioet vi ser for oss, det er at vi kommer opp her. Og vi antar at det er XS da, som er den verdien vi bruker i treet vårt. Men i virkeligheten så er det, ja, det kan jo være uendelig mange utfall, og da blir det vanskelig å tenke, eller å tegne det her treet. Men i alle fall da, så den X-en som den her XS er hentet fra, så den kan ha verdier i det intervallet fra en eller annen minimumverdi opp til en eller annen maksimumverdi. Det er det vi antar. Så er det da rett å bruke
beslutningstreet. Hvordan kan vi løse det? Så det første spørsmålet er jo om denne optimale beslutningen. Altså kanskje det er en valg her nede. Og er den beslutningen, sier at vi har valgt å gå opp her, det er det som er den optimale løsningen. Er den avhengig av verdien på XS? Er den avhengig av, selvfølgelig på en eller annen måte må den være avhengig av den verdien her. Vi regner jo ut en forventningsverdi. Men det kan jo være at selv om denne XS da er minimumverdien, så vil det fortsatt være den her som er den optimale løsningen. Og det er den langs hele det her intervallet. Så da trenger vi ikke å gjøre noe. Er dere enige i det? Det har ingenting å si om den er der, eller hvor som helst i det her intervallet. Det er fortsatt den optimale løsningen. Uansett om det har vært det der som har vært den optimale løsningen, å gå ned der. Så lenge denne verdien av x, da, som er da er xs vi bruker i treet, så lenge den ikke har noe innvirkning på utfallet, så trenger vi ikke å bry oss om den. Problemet er jo at den største verdien, da velger vi å gå opp her. Da er det som er den beste løsningen. Mens kanskje på verdier som ligger i nedre del av dette intervallet, så er det ikke optimalt å gå her noe mer. Det er optimalt å gå ned her. Så hvordan skal vi løse det? Det er jo egentlig ikke veldig komplisert. Hvis man tenker seg litt om, så er det i det tilfellet der verdien har noe å si, så bare setter vi på en ny sånn her tilstandsnode, og så eventuelt litt forskjellige utfall her. Kanskje vi har, kanskje det er tre verdier da, altså x, s min, xs og xs max. Selvfølgelig sett sannsynligheten her. Og da vil jo ikke beslutningen avhengig av verdien på XS noe mer, eller det vil den jo selvfølgelig, men ikke usikkerheten i hvilken verdi X vil ta. Så, bare. Ja, du kan ha så mange du vil. Selvfølgelig, det blir masse rot da, til slutt. Ja, ikke sant? Hvis vi har en sannsynlighet P, så må jo det her være en sannsynlighet 1 minus P da. Og så kan vi ha en annen sannsynlighet R opp der, og så en S opp der, og da må det være 1 minus R minus S ned til den siste, og selvfølgelig alle de her må jo summeres til 1, og de må være mellom 0 og 1, de vanlige kravene vi satt for sannsynligheter, må jo fortsatt være oppfylt. Så da har vi jo egentlig tatt for oss den her, usikkerhet i utfallene, og valgt å gjøre det på den måten her.
som sagt, det her er en teknikk da for å undersøke effektene og usikkerheten i et beslutningstre. Så hvordan vi skal gjøre det da med de toene her, det er at vi kan variere parametrene, altså om det er sannsynlighetene eller om det er andre ting. Hovedsakelig skal vi se på sannsynlighetene og variere dem fra den her den grunnverdien som vi har da. Vi har noen måter å gjøre det på. Enveisanalyse. Da varierer vi en enkel parameter, så at vi har noe sånt. Så da vi kan jo enten ha et intervall vi mener at det er sannsynlig for P, eller så kan vi variere sannsynligheten fra 0 og helt opp til 1. Det er jo litt avhengig av problemet. Og det må man jo bestemme seg for. Men i alle fall, i en sånn enveisanalyse, så ser vi på en parameter og varierer den. Og ser hvordan det har innvirkning på den optimale beslutningen. Så toveisanalyse, det er akkurat det høres ut som. Da varierer vi to parametre samtidig. Og det gjør det jo plutselig ganske mye mer komplekst. Kanskje vi har et eller annet Q, 1 minus Q, noe sånt der. Og si at vi hadde 10 verdier da vi så på for P som regel, så ser man jo på et helt intervall, ikke sant? Og gjør det numerisk på en i et eller annet dataprogram og analysere det sånn, men la oss si at vi har 10 verdier for P, og da blir det jo 10 tilfeller vi må analysere da, hvordan det har påvirkning. Er det 10 verdier igjen da for Q, så er det plutselig 100 alternativer i den her. Så kan man tenke seg nesten man har enda en, som du skal R, 1 minus R. Da begynner det å bli kaos. Så du kan jo ha så mange parametre du ønsker å variere som overhodet mulig. I praksis så er det enveis- og toveisanalyse som er det som blir brukt. Det har jo bare med at det blir veldig rotet og veldig mange kombinasjoner. I tillegg til at det begynner å bli veldig vanskeligere å visualisere og sånn påvirkningen av de forskjellige variablene. Vi kan jo tenke oss, her har vi vi varierer. Vi har kanskje forventningsverdi langs y-aksen. Vi har sannsynlighetene langs x-aksen, så vi har en todimensjonal plott vi må vurdere. Her blir det tredimensjonalt, og så begynner å plotte firedimensjonalt. Det er ikke like enkelt, og ikke like illustrativt. Så da blir det vanskelig selvfølgelig. Du kan jo bare hente ut tallene du har regnet ut, men igjen så blir det vanskelig å få noe praktisk nytte av det. Så det er enveis- og toveisanalyse, og det er det vi skal se på her også. Og bruke det da. Vi skal starte med et enkelt problem. Det er et sånn ganske mye brukt problem. Vi skal
ta en ganske forenkling av det. Vi skal ikke se på alt det, nødvendigvis den finansbiten og alt det som ligger under hvor vi får tallene fra. Og det jo et ganske komplisert beslutningsproblem når man begynner å ta alle faktorene med i bildet. Vi skal bare se på en, bare for å vise hvordan vi kan gjøre sensitivitetsanalyse med en parameter da. Så det her er da en CEO i et flyselskap. Så det tror jeg er et ganske sånn et lite flyselskap, litt sånn kroneraktig greie, som vurderer og eller har man mulighet da, til å utvide sin business ved å kjøpe et nytt fly eller investere pengene i pengemarkedet. Så her er det jo en del usikkerheter. Han har gitt da, at det er forventet avkastning eller på hvis man investerer det i pengemarkedet på $4,200. Og profitten ved å kjøpe det her flyet, det jo avhengig av veldig mange faktorer. Så alt det der og mye mer vil jo påvirke det her valget og da inntjeningen her. Vi skal gjøre det veldig enkelt. Vi skal kun se på timer flyd, altså hvor mange timer det her flyet er operasjonelt, og da frakte passasjerer. Selvfølgelig, du kunne ha modellert sannsynligheter for antall passasjerer og alt mulig. Men igjen, så vi skal holde oss til det enkle tilfellet. Selvfølgelig, i det initielle analysen så holder du alt konstant. Du har kanskje noen antakelser på absolutt alt her som du putter inn, og si hva som er det optimale. Så det vi skal gjøre da, vi skal gjennomføre en enkel enveisanalyse, enveis sensitivitetsanalyse på parameteren som er timer flydd. Så sensitivitetsfunksjonen, det her skal vi komme tilbake til senere på hvordan vi skal finne den her. Den i det tilfellet her, 42,5 ganger x minus 24,002, der x er antall timer flydd. Videre så er det oppgitt et intervall som det er naturlig at, eller som det er forventet, og at de her antall timene kan komme innunder. Så et sånn sensitivitetsplott da, som det her, nå er det kanskje litt lite, men det er i hvert fall profitten på y-aksen, og så er det timer flydd langs x-aksen. Vi har muligheter fra 500 opp til 1000 timer. Den røde streken er da profitten ved å kjøpe det her flyselskapet som en funksjon av timer flydd. Mens den blå er da de $4,200 han fikk ved å investere i pengemarkedet. Så som vi ser, så avhenger den her også, den beslutningen, den avhenger jo av om hvor mange timer flyd vi har. Nå husker jeg ikke akkurat da, hvor mange timer det der er. Jeg vet ikke om jeg har de notatene mine, eller om det tror ikke jeg. Vi kan jo prøve å lese ut fra figuren, sånn
660 timer da, sånn cirka. Det er jo ikke verre enn at du setter den her funksjonen lik 4200 og finner ut når de her to er lik hverandre. Så dersom vi sier at det er 600 da, 660, dersom x er mindre enn 660, så investerer du i pengemarkedet. Og dersom den er større eller lik 660, så kjøper du det flyet. Igjen så det er jo ikke det her er jo usikkerheten det handler om, så man må jo eventuelt se hva som er, kanskje gjøre noe mer grundige undersøkelser over hvor mange timer du forventer å fly med det her flyet, før du eventuelt gjør en beslutning. Det er også, man kan jo også se litt på hva den her base-verdien du gjorde i den opprinnelige analysen, hvor den her ligger på det plottet da. Si at du har brukt 700, altså den er ganske nære det kryssningspunktet her mellom pengemarkedet og investering i det her flyet. Så da kan man jo kanskje vurdere at man må gjøre videre undersøkelser for å finne ut hva som er det optimale. Eventuelt så kan man si det har jo ikke så mye å si egentlig. Det er tilnærmet likt begge to, så da kan det hipp som happ på hva vi velger. Selvfølgelig begynner du å komme oppi her, og så ja, kanskje du mener at det er fornuftig å investere i det her flyet. Igjen så er det jo her, det er jo bare et verktøy for å hjelpe deg å illustrere hvordan det her beslutningsproblemet er, hvordan den optimale løsningen avhenger av timeflyd. Kanskje hvis det har vært enda større tap i halen her på den røde her, så kan det være at man ikke er villig til å ta den risikoen. Så som sagt, det her var bare et veldig forenklet eksempel som vi skal så på, som vi så på. Og som nevnt, når man gjør en sånn her sensitivitetsanalyse, for en parameter, så har man som regel et sannsynlig intervall som den her parameteren faller inn under. Og det er jo et intervall da, som sagt, der det er høy sannsynlighet at den er innenfor. Og de her intervallene kan jo konstruere på mange forskjellige måter. Det er jo litt opp til beslutningstaker. Det kan være basert på erfaring og så videre. Du kan gjøre forskjellige ting, og du har jo sånne type 95% konfidensintervall og så videre. Vi skal ikke gå så mye mer inn på hvordan vi konstruerer de intervallene, men det må jo være andre analyser som ligger til grunn her, der du har, som gir deg et grunnlag til å si noe om hvor de her, eller hvor den parameteren du analyserer med stor sannsynlighet vil falle inn under. Så vi skal se litt på sensitivitet i forhold til de her sannsynlighetene som vi har i det beslutningstreet. Og vi skal vel bruke en god del tid på det. Og selvfølgelig, det er det vi har vurdert hele den timen her. Sensitivitet til endringer. Så hvordan påvirker de her sannsynlighetene i modellen? Valg av optimal løsning eller optimal beslutning.
vi skal ta et et lite eksempel. Så det er et selskap som drev å forske fram et nytt produkt, og det er litt usikker om det her vil være et fruktbart, om det vil komme ut av det. Og, men i alle fall, dersom det er, det blir den her forskningen fører resultater, og de kommer fram til et produkt de faktisk kan selge, så har de et valg, igjen den type stor eller liten produksjonsfasilitet. Og etterspørselen etter produktet, det kan enten være høy eller lav. Det er veldig sånn binært den gangen her. Og vi har gitt noen forutsetninger for dette her problemet. Sannsynligheten for at det er tilfredsstillende forskning er 0,7. Sannsynligheten for at det er høy etterspørsel er P, og lav etterspørsel er 1 minus P. Og dersom vi bygger en... Oi, det der... Det var litt feil. Skjer det nå? Nei, det er det ikke. En stor produksjonsfasilitet, så har du 30 og minus 6 med høy og lav etterspørsel. Og tilsvarende for en liten er 14 og 6. Så nå skulle... Ja, det står ikke i problemspesifikasjonen her, men det er også muligheter... Og du har mulighet til å slutte med utviklingen i dag og kutte kostnadene. Og dash og selve denne resterende forskningen den vil ha en kostnad på 2, som blir da trukket fra. Det er allerede trukket fra denne verdiene etter det jeg mener. Og litt, jeg tror jeg har noen andre verdier brukt i utregningen min, men vi får se om vi får det til. Vi starter selvfølgelig med å tegne opp det her beslutningstreet. Vi har en beslutning, vi skrinlegger hele prosjektet, og sier at det her er ikke noe vi satte på å gjøre. Ellers så går vi videre. Og det er en sannsynlighet at det her ikke bærer noe frukter, at vi ikke får noe ut av det. Og da sa vi at det var en kostnad på minus 2. Og det var da en sannsynlighet på 0,3. Videre så var det en sannsynlighet på 0,7 at vi kunne bygge eller at vi hadde mulighet til å starte produksjon på det her produktet. Og vi hadde da muligheten til å bygge stort eller lite. Så vi sier at den her er stor, og den er liten. Det er ikke small og large, det er stor og liten, så husk det. Og så hadde vi, ved de to mulighetene, så hadde vi sannsynligheter for lav og høy etterspørsel. Høy etterspørsel med sannsynlighet P, 1 minus P, P, 1 minus P, og der var det 30,
Da kostnadene for denne forskningen, altså minus 2, det allerede trukket fra de her verdiene, så de skal ikke vi tenke på. Og så var det minus 6, og så er det 14 og 6. Så det vi skal gjøre nå, det er å finne ut hvordan de her sannsynlighetene for høy etterspørsel påvirker den optimale beslutningen. Ja, vi kan, jeg tror vi rekker å begynne å sette opp i alle fall denne sensitivitetsfunksjonen. Det vil jo da være en funksjon som vil være forventninger, altså forventet avkastning, som en funksjon av denne sannsynligheten. Og ved de forskjellige valgene, vi kan enten velge å bygge stort, eller kan velge å bygge lite. Vi må jo regne ut for de begge tilfellene, for alle sannsynlighetene, selv om man kan jo se litt på tallene og ser at dersom det er 100% sjanse at det er høy etterspørsel, så kan jo egentlig bare glemme den her med en gang. Men, ja. Det er en kostnad, ja. Nei, den står ikke her, men, hva? Ja, eller jeg har bestemt det. Så det er jeg som har laget oppgaven. Jeg sier at de kan velge ved å fortsette forskning på dette produktet. Det vil koste dem 2. Om det er 200 000, 2 millioner, det har ikke så mye å si, men det vil koste dem 2. Dersom det er en 30% sannsynlighet at det ikke forbinder noe, så ender med 2. Eventuelt så kan de begynne å produsere et produkt. Og her er de kostnadene allerede trukket fra, da. Ja, det er jo at hvis de ser på det her prosjektet og mener at det ikke er lønnsomt, så kan de bare få kaste det i dag. Så de ikke har noe kostnader. Nei, de har jo selvfølgelig, de har gjort noe forskning før her da, men det er jo sunk cost nå, ikke sant? Så det tar man ikke, det har man ikke bruk for. Så som sagt, vi skal sette opp de her sensitivitetsfunksjonene for henholdsvis valg av stor produksjonsfasilitet og liten. Nå ser jeg at klokka er skremmende nære 10, så jeg tror vi siden det er fredags morra og hele det der, så tror jeg vi tar en 15 minutters pause før vi begynner med det, og så fortsetter vi kvart over.